Jeg oppdaget på min søsters bryllup at min forlovede hadde et hemmelig liv. Har dere noen gang følt at dere lever i et eventyr, bare for å oppdage at dere egentlig er fanget i et mareritt? Det var akkurat slik jeg følte det. Dette er historien om hvordan jeg på den mest brutale måten oppdaget at mannen jeg trodde jeg elsket, hadde et hemmelig liv. Og alt skjedde på den viktigste dagen for familien min søster Ingrid sitt bryllup. Jeg hadde aldri trodd at en dag som skulle være fylt med glede, kunne bli mitt verste mareritt. Alt startet på min yngre søster Ingrid sitt bryllup. Jeg var strålende, hjalp henne med de siste detaljene, spent på å se hennes perfekte kjole, og lykkelig over å være omgitt av familie og venner. Min forlovede, Erik, var ved min side som alltid, kjærlig, smilende, rosende hver detalj og sørget for at jeg følte meg spesiell den dagen. Vi hadde vært sammen i 2 år, planlagt fremtiden vår, og jeg stolte blindt på ham. Men det finnes tegn man ignorerer. Han hadde blitt mer reservert de siste ukene, tok telefonen med forsiktighet, alltid med unnskyldninger om jobb eller, siste liten, møter med venner. Jeg la ikke merke til, eller ville kanskje ikke merke, at noe var galt. Bryllupet startet. Musikk, latter, skåler. Jeg nøt hvert øyeblikk, helt til jeg la merke til at Erik virket fjern, som om han så etter noe eller noen i lokalet. En kald følelse raste gjennom ryggraden min. Det var da en kvinne i blå kjole kom inn. Hun så direkte på ham, og måten han så på henne fikk meg til å føle at noe var i ferd med å falle sammen. Jeg prøvde å ignorere det, men kvinnen nærmet seg Erik som om de var intime. Blikket, smilet og måten han oppførte seg på, alt ropte hemmeligheter. Og så sa hun noe som fikk meg til å fryse. Hei, kjære. Jeg visste ikke at du også skulle være her. Ordet, kjære, runget i ørene mine. Kroppen min frøs. Hva mente hun? Kjære. For meg hadde Erik alltid vært min. Vi hadde planlagt fremtiden, delt drømmer, og nå oppdaget jeg at det var en annen. Panikk begynte å spre seg. Jeg måtte bekrefte det. Jeg nærmet meg forsiktig og spurte. Snakker du om Erik, min forlovede? Hun smilte bare og bekreftet, viste meldinger på telefonen, bilder og bevis på pengeoverføringer. Erik hadde hatt et parallelt liv i måneder, kanskje år. Jeg følte at verden raste sammen. Midt i lokalet, med hele familien rundt, prøvde jeg å kontrollere pusten. Ingrid, som merket min fortvilelse, tok hånden min og prøvde å støtte meg. Erik, som skjønte at han ikke kunne skjule noe lenger, ble blek. Etter å ha oppdaget sannheten, bestemte jeg meg for at jeg måtte konfrontere Erik der og da. Festen var på sitt høydepunkt, musikk, dans, latter. Men for meg føltes alt forvrengt, i sakte film. Følelsen av svik raste som gjennom kroppen min. Erik, vi må snakke. Nå, sa jeg bestemt. Han prøvde å roe meg ned, sa at alt bare var en misforståelse, at forholdet med kvinnen ikke betydde noe. Men jeg hadde sett bevisene, meldingene, de hemmelige møtene, alt. Det var ikke mer å benekte. Jeg så ham rett i øynene og sa, med skjelvende stemme. Du har løyet for meg. Du har planlagt 2 liv samtidig. Og nå, på min søsters bryllup, trodde du at du kunne skjule det? Stillheten senket seg over festen. Gjester stirret, hvisking spredte seg, og Ingrid omfavnet meg, gråtende. Jeg innså i det øyeblikket at løgnen hadde vært større enn alt jeg noen gang kunne forestille meg. Etter noen minutter med intens spenning tok jeg min beslutning. Det var ingen plass for unnskyldninger eller tårer som det var en feil. Erik fortjente ikke min forståelse. Jeg vil ikke fortsette med det. Ikke for hevn, men for å leve min egen sannhet. Sa jeg bestemt. Jeg ga ham forlovelsesringen tilbake der og da, foran alle. Hjertet mitt var knust, men det var klart. Friheten er mer verdt enn falsk kjærlighet forklart med unnskyldninger. Erik prøvde å argumentere, be om tilgivelse, men jeg ga ikke etter.
Han hadde ødelagt tilliten jeg hadde bygget i 2 år. Jeg forlot lokalet med tårer i øynene, men med en følelse av styrke. Å oppdage at min forlovede hadde et parallelt liv på min søsters bryllup var ødeleggende, men også frigjørende. For første gang satte jeg meg selv først. I dag, når jeg ser tilbake, ser jeg at livet gir oss tegn og muligheter til å frigjøre oss fra de som ikke verdsetter oss. Jeg har lært at tillit er mer enn ord. Det er handling, respekt og sannhet. Erik valgte et annet liv, og jeg valgte mitt. Hvis du ser på eller leser denne historien, REF-lekter, er du med noen som virkelig respekterer deg? Lever du din egen sannhet, eller lar du deg bli lurt av en illusjon? Noen ganger er det smertefullt å oppdage sannheten, men friheten som følger er uvurderlig. Hvis du identifiserer deg med denne historien, legg igjen en kommentar, del med noen som trenger å høre denne meldingen, og abonner på kanalen for flere intense og ekte beretninger om forhold. Din historie fortjener også å bli fortalt. Sammen kan vi lære gjenkjenne sannheten før det er for sent.